alle tider har idrettsutøvere brukt midler for å fremme prestasjon. Utviklingen i idretten og dopingavsløringer i siste halvdel av 1900-tallet har gradvis presset frem et mer omfattende antidopingarbeid. Våpenkappløpet mellom øst og vest fikk også sitt utløp på idrettsbanen, og på 40- og 50-tallet spredte bruken av anabole stoffer seg i Sovjetunionen og USA. 10 år etter omkommer syklisten Knut Enemark i OL og Tommy Simpson under Tour de France. Dødsfallene knyttes til amfetaminbruk. De første dopingtestene i et OL kom i 1968. Stimulerende, anabole og narkotiske stoffer kommer på dopinglisten i 70-årene. Avsløringen av det østtyske dopingregimet på 70- og 80-tallet sjokkerte, og sjokk ble det også da sprintstjernen Ben Johnson i 1988 testet positivt på et anabolt stoff og mistet OL-gullet. I 1998 ble sykkellaget Festina tatt med en rekke dopingmidler under Tour de France, deriblant EPO, som hadde spredt seg innen utholdenhetsidretter dette tiåret. Skandalen bidro til at WADA ble opprettet i 1999. Etter årtusenskiftet har sakene fra Lahti, Salt Lake City, Balco-skandalen, Armstrong-saken og den statsstøttede dopingen i Russland kastet skygger over idretten. Avsløringene har på den ene siden vist at doping er et betydelig problem i internasjonal idrett. På den andre siden har det også vist at antidopingarbeidet gjør fremskritt. Likevel er det ingen tvil om at det fortsatt er en lang vei å gå før de rene utøverne får som de fortjener.